norske statlige investeringsfondet er veldig, veldig viktig. Fordi hva dette fondet gjør blir observert internasjonalt. Og til i dag så har ikke pensjonsfondet, de har ikke hatt nok vinkling på antikorrupsjon, ikke nok vinkling på miljøspørsmål. Og det er det som kunne bli forandret om vi fikk grønne medlemmer i Stortinget. Vi har integrert i vår tankemåte at verden er begrenset, og at vi har et ansvar. Vi har et ansvar for CO2-utslippene, vi har et ansvar for fiskebestanden, vi har et ansvar for skogene. Jeg tror det å ha en grønn tankegang i Norge, hvor vi har så store midler, det vil gjøre at fremtiden blir bedre for alle.